Høgfjellet i mai. Kan du tenke deg noe flottere? Nysnø får vi. Nå skal vi ha oss en lang, god skitur. Bli sveite og gode. Finne oss et fiskevatn. Båre hål i isen. Smellfeit fjellaure. Dette er paradis. Endelig har vi fått vår. Nå kunne jeg satt deg på en deilig uterestaurant og nøte en halvliter med pils. Jeg kunne gå tur og sitte på blomster og ting som gror. Så drar han meg opp her. Endelig med kvitsen nå, med kvitsnøen. Det skal ikke være snø nå. Snø er klamt og ekkelt og passer best på postkort. Drar meg opp her 1140 meter over havet. Hekkans greie. Jeg har alltid lurt på hva som feiler Per Inge. Er han spikspinna galen, eller skjuler det seg en del alvor bak denne maska? Hei, Per Inge! Kjekt å se deg! Hei, Kjell. Dette skal bli moro. Hvorfor må han alltid provosere, og hvorfor hater han idrett? Mangel på frisk luft og fysisk fostring kan være grunnen, tenkte jeg, og inviterte han like godt til fjells i mai på skitur og isfiske. Ja. Hvor har du lånt utstyr, eller? Ja, litt her og litt der, bare å si det sånn. Det her, fri og koffert. Få se. Ja vel, det, du skal smørje, du altså. Jeg vet ikke. Oi, oi, oi. Denne må... Hvor gammel er dette da? Men koffert! Ja, han må jo ha røyk med. Ja, ja, ja. Røyk. Røyk og småsko, ja. Og så har du selskapsklær. Ja, det... du vet hva vi skal. Ja, det er vindvått da. Vi skal på skitur og isfiske. Ja, jo, jo. Hva tid gikk du på ski sist? Jeg er ikke sikker på om det var 1977 eller 1978. Jeg ble tvangsutsendt av Stavanger Lærerskole. Ja, så i en uke gikk jeg frem og tilbake framfor hotellet på Flademark. Har du vært på isfiske før? Nei, vi kjøper is i butikken. Hva skal vi fiske etter du får? Isfiske. Nå også med sekk. Har du ikke gått med sekk før, eller? Nei, jeg tror ikke det. I hvert fall ikke sånn en. Skal du med sikkerhetsbelte på det sekk? Nei, det er ikke så farlig. Er det airbag også? Nei. De skal pike andre veien, sånn, ja. Ja, ok. Nei, hvordan er det? Den skal lenger frem. Nei, jeg tror bare vi må reise ned igjen. Nei, nei, nei. Den der er der. Den skal frem. Skal frem. Sånn, ja! Ok. Liden. Tror du det er grann? Ja. En bleik, langhåret og nikotinavhengig kar fra Stavanger vil nok påstå at været nå har slått seg vrangt. Men jeg har bestemt meg for at dette skal bli bra. Han skal få innrømme at det også Johan finnes et snev av friluftsentusiasme. Selv om humøret hans alltid er på topp, vil nok dette likevel bli litt av en utfordring. Han er ikke akkurat glad i fysisk fostring, og han er sterk motstander av idrett. Han har til og med skrevet bok om idretten sine negative sider. Idrett er noe svineri. Idrett er roten til alt ondt. Idretten ødelegger mange hjem. Gi ungdommene flasker brennevin før idretten tar dem. Trafikken klarer ikke å dreve så mange som idretten. Slalom er den dummeste vei mellom to punkt. Idretten ødelegger deg fysisk og psykisk. Det ble et himla bråk når du skrev den der idrettsboka, den store stygge idrettsboka. Å ja, de ble sinte, og det var mordtrusler. Ja, var det? Ja, men de har ikke funnet noen feil i boka med tall og sånt. De hylte jo og sa at alt var løgn og bedrag. Men alle tallene stemmer jo. Jeg undersøkte jo på sykehus og statistisk årbok og alt det riktig. Men helt alvorlig, Per Inge. Gi ungdommen en flaske brennevin før idretten tar deg. Den er jo ikke god. Nei, jeg er litt enig i det. Og det som er feil med den også, det er jo at det vanligvis er i idrettsmiljøen at de får brennevin. Det er jo ofte der de lærer å drikke skikkelig. De ville heller sagt, gir deg en fiskestang før idretten tar deg. Ja, ok, eller en gitar. Det sa vel Øystein Sunde. Gi deg en gitar, gi deg et sangkor. Gi deg et frimerkealbum, gi deg alternativ til det å gå på pinner eller sparke en ball. Eller... Ja, du,
Du startet jo den der folkebevegelsen mot idrett også. Ja, og det viser jo at det er behov for noe sånt. Men problemet var at jeg klarte ikke å takle det, for jeg fikk jo... Jeg har to pappesker hjemme med brev, som handler om idrettstragedier, selvmord. Folk som er da uføre for resten av livet på grunn av idrett. Og så er det da mødre sånn, som skrev til meg, og grein, og det var fæle brev. Det var en vinteridrett, en nesten kom på landslaget, så klarte han ikke det. Så jeg kan ut i skogen og skjøyte seg 21 år. Og sånne brev fikk jeg, og jeg er ikke psykolog, så det ble tungt å takle. Men det er ikke tvil om at det er behov for sånt. Se her! Nei, han tar ikke imot haikere. Det er toalettet vårt. Har du sendt toalettet inn? Jammen bare skikkelig utedass. Jeg kjenner jeg trenger det også snart. Men dette er jo ganske alvorlig, altså. Visst er det alvorlig? Hver gang jeg ser en person på flyplass eller innre plass med krykker, ja, så bare peker jeg og spør idrett. Og det stemmer jo alltid. Altså, idrett er ikke sunt. Men dette er jo sunt. Ja, jeg vet ikke om det er sunt. Jeg vet ikke. Det er du sliten, kjennes, da? Ja, kjennes. Jeg tror jeg har fått en muskel her bak. Det er et eller annet sånn klump, altså. Skulle ikke forundre meg om det har blitt en muskel. Ja, det begynner å bli litt en gammel skrått. Jo, galskap, altså. Gå på pinner i mai. Eneste grunn til at jeg er med er vel at jeg skulle se hva slags skrulling du har. Jeg har alltid vært interessert i psykiatriske pasienter og hvorfor det har blitt sånn. Det er en flott natur, man. Her er det en stein også. Det er litt variasjon for alt det kvita. Det blir det flottere nå som døde. Kjenner jeg. Åh, det er hardt som stål bak her. Åh, ja, det er... Sånn. Vegard Ulvang og meg. Og sånn. Dette blir bra, ser du. Fellinge. Nå skal det bli mat. Ja, takk. Men det som er problemet, Per Inge, det er at nå har du fått kroppen i gang, ja, og så setter du det alt sammen tilbake igjen med røyken. Lungene ned. Blir fredfullt av en røyk. Fredfullt blir det. For ingen som banker kornene ikke finner ut. Men jeg synes jo røykeloven nå er en tragedie. Hva synes du om den? Det er en tragedie. Har det gått for langt? Ja. Ikke for meg. Men for mange av de ensomme menneskene som hadde puben som sitt eneste tilholdssted. Ja. Det var en pub i Stavanger, og de sier de har mistet 40 av stamkundene, som ikke har vist seg i puben, siden røykeloven ble innført. Bare sitt hjemme og puffer røyke. Sitter hjemme og kikker på tapeten som dette ned, og er helt ensomme nå. Og det er trist, for det er mange tusen mennesker som har mistet sin sosiale tilhørighet. Du skjønner det, når vi har tatt oss ut på den måten, så må vi kunne belønne hverandre litt. Men litt styrkemedisin. Jeg kan ta ryggsekk noe nå, ikke sant? Det kan du gjøre, ja, ja. Det er kanskje dumt å ta av. Det er ikke sikkert du får den på igjen. Skål for en fin tur. Ha? Det er jo sånn å ta på styrten, synes, dette. Ja, du må ta på styrten. Det er hostemedisin. Av varmeidskråten, den. Ja. Du har ikke noe imot alkohol? Nei. Det har jeg ikke. Men jeg vet jo at det kan være farligt. Ja, men det er jo ikke farlig som det. Nei, men det handler jo selvfølgelig om å begrense seg det også. Ja. Altså. Men du vokste jo opp i et strengt pietistisk hjem. Ja, det var spesielt farmen vel som var litt streng pietistisk. Mor mi var sånn standard statskirkefrelste. Mens farmen var først metodister, og så ble han Jehovas vittne. Jippi. Ja. Men han røykte? Han røykte, han prøvde å slutte mange ganger. Og jeg husker en gang jeg var i 10 år, så kom mor mi hjem, og så smelte hun pakketid til mannsku nummer 2 i salongbordet. Barnet holdt seg fra røyken i 3,5 år. Så sier hun, nå må du begynne å røyke igjen, Ingvald. Så jeg er trøtt og leier, du surer trynet ditt. Da hadde jeg vært sur i 3,5 år, sa hun. Så begynte han å røyke og smile igjen. Men han prøvde mange ganger, og det var hans dårlig samvittig dette røykte. Er det noe du tar fyr? Ja, nå skal vi prøve å få fyr på dette. Ikke det. Så det er det fyr. 100 kroner hvis du tar fyr nå. Hvis jeg tar fyr? Det hadde vært en perfekt avslutning på dette. Jeg skal egentlig stå litt stødigere, men... Jeg har vært med å spise en listepakke og sånn på tur, men ikke lage mat. Men det er en form for liv, det er også sikkert. Hvis jeg ikke har hjem. Har du ikke hjem å gå til?
Du synes du ler litt sånn hysterisk. Ja, det er en fremmed verden for meg. Men det er jo rart også, altså. I går var jeg midt i Stavanger og hadde det kjekt. Og så nå er jeg langt ut i Ødemarken. Hadde det kjekt? Ja, men, altså, det vil jeg ikke akkurat si. Men jeg skal gå så langt til å si at det er friskt, er det. Ja. Det er det mest positive jeg kan komme på så langt. Men altså, hvor forskjellig landet vårt er også. Går jeg midt i byen, jeg. Og så var det 12 varmegrader i Stavanger. Og nå er jeg her oppe og fryser røver meg. Det kunne det faktisk ha vært her nå, hvis det ikke var, hadde krøllet seg litt. Ja, altså, hvis det hadde vært varmere, mener du? Ja, altså, skyfritt. skyfritt og sol, sånn som vi har bestilt i morgen. Humøret kan i alle fall ingen ta fra Per Inge. I dag en frittalende klovn og tryllekunstner som mange ser på som litt gal. Jeg har alltid vært nysgjerrig på hvordan han ble slik etter å vokse opp i en strengt pietistisk heim. Var det, og er det fremleis en form for protest? Jeg brøt vel ut på et vis. Altså, jeg... Men det gikk nok litt på at jeg var nerd også. Altså, jeg var livredd jenter. Jeg syntes ikke det var kjekt med idrett. Og så satte jeg meg ned på rommet mitt og begynte å fikle med en kortstokk. Holdt på om det i 5 år. Og det er jo også et tegn. Tryllekunstnere også er jo vanligvis mennesker som er sosialt på trynet. Ja, jeg vet at du har fiklet med deg selv. Men altså, det er jo sånn når du sitter på et rom, det er ensomt å øve på trylling. Og trekke et kort. Så ingen vil se på det heller. Det er jo ikke så kjedelig at... Så det også tyder jo på at jeg hadde et litt sånn skjevt sinn, og var ensomme i mange år. Da lar vi det være en liten grann. Og dette var da storfegryte. Storfegryte? Yes. Det var litt liten til det storfeg, var ikke det? Du kommer til å bli så overrasket, skal jeg si det, Gatt. Det er aldri godt. Du må skjønne deg, ellers bør det bare snø. Nei. Er du klar? Det var temperert også. Ja, visst var det det. På en skala fra 1 til 6. Forholdet tatt i betraktning 5. Se der nå. Fryser du? Ja. Skal vi pakke sammen da, og så se om vi finner et av fiskevatten innpå her? Ja. Det skal ikke være veldig langt igjen nå, tror jeg. Et par timer. Det blir dette her, så blir ditt nye liv på ringet. Yes. Det gleder jeg meg til. Bare vent til sola kommer. Et par timer til nå, Per Inge. Nå skal vi båre hold. Her kan du nesten gå i hockey, Per Inge. Ja. Nå renner jeg nesten. Ja, nesten. Hvis du ser veldig nøye nå, så ser du nesten solen. Hvor? Syke banan. Er du sliten? Jeg må si det. Og så forstår jeg jo ikke vits. Altså, se deg rundt, Kjell. Hva ser vi nå? Nå ser vi altså kvitt. Kvitt. Og så fargefjernsyn er det også. Kanskje trengte det en gang. Og så noen pinner. Fortell meg, hva er det som er så festlig med dette her? Kjenner du ikke hvor godt det er? Du sa jo selv at nå kjenner du at muskulaturen begynner å virke. Du kjenner at du blir sveit. Du får brukt kroppen. Jeg skal si deg en ting, Per Inge. Jaha. Hvis vi kunne ha invitert alle verdens ledere opp her, så hadde de løst verdensproblemene i løpet av noen timer. Det hadde vært verdensfred for mange, mange år siden. Hvor er jeg også? For jeg er vel døde, eller? Ja, kanskje. Hadde frøs igjen. Nei, men det hadde i alle fall blitt enige. Kanskje. Kom igjen nå. Ja. 5-6 timer igjen, så er vi fremme. Jeg har ingen ønsker om å provosere unødvendigt. Jeg har ingen ønsker om å være vemmelig eller blasfemisk. Jeg har klovn som yrkestitel, og det forplikter. En klovn kan ikke alltid rygge, selv om han nærmer seg et minefelt. Se der inne, Per Inge. Har sett han. Der er hytto. Jeg vet hva det er. Endelig. Ja, men du? Ja. Og hvis du ser der, så kommer det elv ned fra det andre vattnet. Og inne i osen der hadde jeg tenkt jeg skulle fiske. No. Du tåler en halvtime eller en time. Vi må i alle... Ja, der er hytta. Ja, der er hytta. Da går du bare nesten... rett over der etterpå. Vi må i alle fall få båret opp noen hål og satt ut noen snøre. Er ikke det godt å se et sånt mål foran seg? Der er hytta. Ja, der er hytta, men der er osen.
hytta. Ja, vi må ha mål her i livet. Ja. Jeg synes det knirker baki her. Ja, jeg vet ikke om det skiner, så knirker det ledder mine, men det begynner å bli en del alvorlig feil. Vær så god, Torkildsen. Velkommen til fjells. Men vil ikke du ha med sekken? Vil du ha med sekken? Vil du ikke ha med sekken? Å, jo, det er sant. Så, ta av. Jeg hadde glemt den. Hva sa du? Hvor vil du ha pilkeholden? Jeg vil ha... Nei, får se. Jeg vil ha det der. Der, tror jeg. Der, ok. Der tenker jeg. Hvis jeg nå får en fisk med en gang, og så ikke du. Nei, da er det det vi kaller beginnerflaks. Makken trer du på selv? Nei, aldri i liv om du ikke får meg til å tre på en levende makk. Ja, hva er det nå da? Nei, det, altså, hør du, for deg er dette en fornøyelse. Og da skal du få lov å tre på makken din selv. Ja, altså, nå skal du se. Ja, det, altså, våtta er bannlyst. Jeg må jo ha noen fingrene, vel? Nei, fisker med den. Så kjenner du? Åh, du kjenner den minste ting. Ja. Og da kan jeg ikke ha våtta på meg, mener du? Nei, du kan ikke det. Jeg kan ha på venstre også. Ja. Nå går jeg bort og prøver et annet hål. Lover all her. Lykke til. Du greier det selv, du. Yes, lykke til. Må du filosofere litt, og... Oh, yes. Good luck. God bedring. Til vel han en plass til å dra fisk. Skal du ikke vatten gjerne en gang her? Ja, ja. Hadde det vært vindstilt, så hadde det... Og sol. Og kaffe. En god lenestol og en kjekke bok. Og innendørs, så hadde det vært kjekt. Eller fått en fisk. Som regel så pleier sånn en nybegynner å alltid få en fisk, nok så fort. Hvor mange har du fått? Det er nærmere 0 enn 1. Så det spørs om vi skal sette ut noen snører og så trekke mot hytta. Hva sier du til det? Det synes jeg hadde vært et gnistrende fint forslag. Så er det meldt sol og fint i morgen. Så nå blir det å sitte her i bar overkropp. Nå er det nesten blå himmel her og der. Ja, det er vel en god kalte blei. Ja. Dette har ikke nasen min gått av. Morgen kan jeg ta jobb som trafikklys, tror jeg. Leder søvn først. Per Inge? Ja. Det var dumt at det ble så sur vind. Jo, jo, men... Vi har satt her nå i et par-tre timer og dratt opp noe fjellørett. Ja. Men se der fremme. Jeg ser hytter og må bo, jeg vet det. Jeg vet det. Og et fordel med at det er surt at den kommer tidligere i hytter. Ja. Men jeg synes du har vært fantastisk flink, altså. Vet du hvor mange timer du har vært på tur i dag? Nei, men jeg vet det har vært mange, for vi har begynt inn i halv ti-tida. Ja. Og nå er klokka 6, noe sant? Snart 6, 6:10. Ja, sant? Takk for en flott tur. Å, Jesus, for en dag. Jeg er nok så utmeldt akkurat nå, for å si det sånn. Men det kan vel bli bedre til noen uker. Jeg er jo trøtt i alle lemmer i kroppen, tror jeg. Er du det? Ja, men det er ikke det verste jeg skal overleve. Men du er jo storsamler, Per Inge, og her har du jo altså å samle på gode opplevelser. Og jeg kommer ikke til å glemme dette. Nei. Dette kommer jeg til å samle på til jeg døde. Jeg vet ikke om det blir så lenge etter sånne turer, men... Per Inge har vært samler all sin dag. Han har samlet på det meste. Etter hvert hadde han mellom annet en imponerende samling med leketøy, som han kunne ha selgt for massevis av penger. I stedet for gjorde han det han kanskje er mest stolt av i dag. Han ga vekk rubbel og bit. Jeg ga det vekk litt fordi folk kunne få se det. Og så syntes jeg det var en god idé med et barnamuseum, og der kunne leketøy være et element.
Og det går fint. Du har kallet deg jo klovn, yrkestitel klovn. Ja. Føler du liksom et kall? Jeg prøver jo å bruke klovnens rolle til å si et eller annet om samfunnet. Se på samfunnet med et skråblikk og fortelle hva jeg synes er skjevt. Provosere? Ja, provosere litt av og til. Sette ting på spissen, da sitter de bedre. Ja. Og jeg tror at en klovn har bedre mulighet til å gjøre det på en skikkelig måte enn en stortingsrepresentant eller en politiker. Altså. Men er det ikke belastende over dette her å drive på den måten her? For du må jo bli veldig ofte misforstått. Å, ja, det kan være belastende, og jeg har blitt trua på livet to ganger. Ja. Og det er klart at det kan være røft og tøft, men samtidig så hvis du mener noe så må du jo stå for det. Og så får du da håpe i alle fall at noen forstår hva du holder på med og forstår hva du sier. Og det har det jo vært hele tiden. Sånn at jeg har jo fått en del positivt også. Det så jo veldig godt og delikat. Det smaker med mat etter en 8-10 timer i frisk luft, og selv om vi førevels ikke har det samme synet på friluftslivets gleder, så er aldri korstokken langt unna når særinger i den magiske sirkel møtes ved kaffebordet. Og vi kan fremleis imponere hverandre på mystisk vis. Jeg på min måte... Vi snakker om konger ennå her. Ja, konger. Kløverkong. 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 Ja. Nå må vi se. Ha! Den her er litt mer avansert, skjønner du? Syke på en hånd. Ja, for den er også blå. Ja, men de andre, de er blanke. Det er tøft. Og Per Inge, ved å blåse frem kortet jeg hadde valgt. Vi får den cirka i midten. Ja. Så får vi til. Cirka der. Nå ned der. Ja, den er ikke noe. Det er ikke stilikt. Ja. Men så var det denne røyken til Per Inge da. Han har visst nok prøvd å slutte flere ganger, men hva med å like godt trylle vekk hele dævelskapen? Ingenting her? Nei. Ingenting her? Ingenting der. Ingenting her? Ja. Ingenting her? Ingenting her? Ja. Kanskje jeg begynner igjen? Å, det er røyken. Det er røyken. Skal ringe og si til kona di. Ok. Ja. Men han står jo her enda. Ja. Vi tar den vekk. Det gikk litt galt etter nå. Gjorde det, ja. Ok. Sånn. Ja. Så er det slutt å røyke. Ja, han virket ikke, men han var fin. Norske røykerom. Jeg lovde Per Inge fiskebet, sol og vindstille vær til neste dag, så han var ikke vanskelig å få til sengs denne kvelden, etter sin første skitur på over 30 år. Men været ble nok heller ikke denne dagen slik jeg hadde lovet. Tenk deg nå dette uten vind. Det er jo strålende. Ja, men det er vind. Kan det være skott, sa ikke det som dette? Ja. Beklager, her var det ingenting. Vent litt, der har du... Nei. Sånn, ja! Sånn, ja! Sånn! Hva gjorde du på 17. mai 2007? Jo, jeg frøs i helpa hadde enger vi da. Helt frivillig satt jeg der i en slags enmannstelt. Det hadde jo vært et flott kapittel i den store, stygge begravelsesboken nummer 2. Ja, det hadde gjerne. Ja, ja, men da er det noen som må skrive det. Hva tenkte du på når du skriver om et sånt... tabuemne som død og begravelse? Jeg tenkte jo nettopp på det tabu, at det er rart at du ikke skal kunne spøke med en ting som begravelse og død. Ja. Altså, døden er noe vi alle kommer til å oppleve, det kan vi være helt sikre på. Ja. Alle kommer til å dø. Og jeg er ikke spesielt redd for min egen død, men jeg har ikke lyst til å dø sånn fort, tjukk dø. En giljotineres eller sånt, en kjapt påkjørte. Nei. Jeg har lyst til å dø sakte, men sikkert. Sånn som her nå. Sånn som her nå, mer, ja. Takk. Nei, men døden får vi oppleve en eneste gang. Og da skal jammen være til stede når det skjer. Ja. Jeg skal oppleve det, jeg skal nyte det, sakte, men sikkert. Jeg. Men er det sant at du har planlagt din egen begravelse? Ja, jeg har planlagt litt. Jeg har jo bestemt at de skal synge gøy på landet.
det synes jeg har vært litt løy, i stedet for alle disse kjedelige, triste salmene. Sånn, gøy på landet, gøy, sånn, nå går ikke med i bilen, nei. Og det ser jeg for meg også. Jeg kommer til å rotere i siste, tror jeg. Når jeg ser for meg de som sitter der og synger gøy på landet. Jeg provoserer. Hvis du setter noe på spissen, så står det bedre, og det kan stikke djupere. Så jeg setter det på spissen. Ikke for å rive ned, bare for å rive ned, men for å forsterke budskapet. Og hovedbudskapet er at man har fått en eldre generasjon som aldri har hatt det bedre enn nå. Samtidig som de sutrer og forlanger mer enn noen gang. Men hvorfor har du imot eldre? Jeg har forstått ikke så mye imot de heller, men jeg opplevde jo, jeg snakket jo med 5-6 tusen av de vel. Jeg kan ikke forstå hvorfor de sutrer sånn. Hvorfor kan de ikke kose seg? Drikke en flaske rødvin. Reis, nyte. Ja, men det er ikke alle som har råd til det. Jo, det har de råd til. De har verdens rikeste pensjonister. De har hus og hytter og biler og båter og i snitt 400 000 på bok i tillegg til obligasjoner og aksjer. De er heldige med å være det. Ja. Ja, jeg synes det løyer litt nå. Er det ikke litt? Litt der innover. Du snakker deg om å være heldig. Men på sånne ture er det ulovlig til å kose seg. Kanskje med noe får du sånn samvittighet. Hvis vi går opp i hytter nå og drikker kaffe og nyter det, får du vondt i skallen da? Nei. I sånt vær som dette her, så er jeg faktisk enig at det må være litt kos. Jeg er enig i det. Hadde ikke jeg hatt deg med i dag, så hadde det nok ikke gått ut. Nei. Nei, jeg hadde nok ikke deg heller, fordi jeg hadde hatt med deg. Wow! Syke banan! Du skjønne milde, gjør skogen etter grønn, men det er ja. Denne gangen gikk det dessverre ikke slik jeg hadde planlagt, og ikke ble det fisk heller. Per Inge, om han ble frelst? Nei, tvert imot. 14.5. til 16.5. det hersens år 2007. Kjell var stygge med meg og drog meg ut i ødemarka. Jeg, villmarkens tremenning. Nå har jeg vært i 2 dager på Krekja. Det høres ut som en sykdom, bare det. Krekja turisthytta. Det er sikkert fint her, og det er sikkert flotte natur, hvis jeg tenker meg vanvittig lenge om og er i psykisk ubalanse. Takk for alt, Per Inge Torkelsen. Ja, men ikke reis nå, Per Inge. Ser du været? Det har du sagt i 3 dager. Kjempevær, og vinden er jo vekk. Og... Skal ikke du gå en gang? Nei, nå skal vi hjem. Ja, men du har jo hatt det litt kjekt. Nei. På en skala fra 1 til 10? -8. Nei, få meg hjem. Kom an. Skal ikke vi ned og båre opp noen hold, da? Vi har ikke vært i nærheten av et napp. Nei, men det er på grunn av været og vinden. Ja, det... Jeg tror det har snudd litt også nå. Får du ha god tur, hei. Får du ha god tur, hei, Per Inge. Jo, takk. Takk for turen. Takk, Jø. God bedring. Gøy på landet, gøy på landet, sånn nå har ikke vi by. Ja, Per Inge, ta den kjappeste vegen ned til støvete bygater du. Men hadde du bare overvunnet heimlengten en dag til, så ville nok du også ha vært frelst. Haha!